der hester blir hunder, og hunder blir hester. Vår første deltaker til høyre, Klaus Ferdinand Stenmørk. Du studerer ved Handelshøyskolen i Bergen. Ja, stemmer. Og vår andre deltaker, Anton Berg, en gammel kjenning av Hest og Hund-redaksjonen. Han her for 26. gang. La runden begynne, la terningene trille. Vi spiller hest og hund. Vi klare for oppgave 1. Det kviskrer i lyngen, men hva ordet? Vi spiller hest og hund. Altså, for det første så vet jeg hva, hvilken som hest, eller hvilken som hund. I røynda finnes det mange kapper. Test din fantasi. Ja, men uansett så er jo det, ordet kan bare være hest og hund. Deltakerne kan starte. Du svarer hest. Svaret er hund. Jeg synes jeg er jævlig urettferdig. Ja, greit. Vi får bare fortsette. Ok. Vi klare for runde nummer 2. Mange slags dyr i Omar. Men hva ordet? Ja, jeg kan høre at det en hund, men... Jeg vet, igjen, jeg vet ikke hvilken som vil, men jeg kan i hvert fall få et hjelpemiddel. Du mener selvberging? Ja. Kan jeg få ja, hva som helst som kan hjelpe? Vi kjører stav og trav. Ja, om du så baff der, kan du si på meg. Jeg vet at det en hund. Problemet er at jeg vet ikke hvilken av de som hest og hund, for det i stedet, altså... En ekte kar bør kjenne sine dyr. Vi klare for oppgave 4. Hunden bjeffer. Deltakerne kan svare. Ja, hunden bjeffer. Hest eller hund. Hvor logikken er, det kan få et hjelpemiddel igjen. Du mener selvberging? Ja, selvberging. Vi kjører halvveis nemnda. Ja, halv. Er det... Skal det... Er det 50-50? Halvveis nemnda. Men det er to alternativer. 50-50, skal jeg bare ta et svar for meg da? I røynda er alle alternativ like merksemda. Datamaskineriet Embla har eliminert ut hest. Du svarer hund. Svaret er hest. Gratulerer. Fantastisk. Det er bra. Fantastisk. Skikkelig god jobb der. Alle sammen her. Produsentene, vi bare takker alle sammen. Dritbra. Takk skal du ha. Vi har nå kommet til høydepunktet på vår reise gjennom hesten og hunden. Vi spiller finalerunde. Pilgrimer attende. Hest eller hund? Deltakerne kan svare. Pilgrimer attende. Hest eller hund? Hva faen? Set deg inn i nynorskens ordbruk og kjenn på kjenslene. Men er det vits at jeg er med i finalen? Jeg har minus 317 poeng. Han har pluss 20. I hest og hund. Poenggreien, det gir jo heller ingen mening. Men greit, siden han aldri svarer, og sikkert sånn han vinner Bergen, så... I hest og hund får alle en rettferd sjanse. Du svarer hund. Svaret er hest. Ja. Ok. Dette gir jeg ikke. Dette er helt latterlig. Det dårligste programmet jeg har vært her. Fy faen. Hva føler du nå, Anton Berg?
det ser ut som om vi har ett litet kommunikationsproblem.